Gud, du som opplyser denne høyhellige natt ved Herrens herlige oppstandelse. Sånn begynner kirkebønnen til påskevigilien, etter at vi gjennom 7 gedigende lesninger har sett hele verdenshistorien passere i revy. Fra verdensaltets skapelse, gjennom formingen av Israels folk, til profetenes lengsel etter frelse, etter Messias komme. Og bønnen fortsetter. Tenn barnekårets ånd i din kirke, så vi kan tjene deg med rent hjerte, fornyet på legeme og sjel. Tenn barnekårets ånd i din kirke, det må være en bønn for her og nå. Å være barn er ikke å være barnslig. Det er voksne som er barnslige. Å være barn, det er å bestå helt og fullt i sannhet, uten å trenge å gjøre seg til. Det er å bestå for vår Herre og for andre mennesker i frihet og tillit. Og det er nettopp det Kristus ved sin seier gjør oss i stand til igjen. Å legge vekk alt som er falskt og usant, for å leve i sannhet og frihet, og for sammen å utgjøre et nytt og hellig folk i hans navn. Hans hensikt er å fornye oss på legeme og sjel. La oss da si et helhjertet ja til det tilbud han gir oss til påske.